Ja, han skal da se at den selges. Dette er jo en knallbra elbil. Får ikke stort mer elbil for pengene enn dette her. Rekkevidda er jo 260 kilometer på sommeren og rundt 20 mil på vinteren. Den er en tøff bil i svart med ekstra mørk bakrute og litt vinterfelgene da. Sommerfelgene er litt tøffere. Bilen er snerten og kul. Denne er jo en samme bil egentlig som Volkswagen E-Up og Skoda Citygo. Bare små forandringer. Men det viktigste er jo at denne har den store batteripakka. Og den har da topputstyrt med blant annet varme i frontrute og alt det man trenger i sånne biler. En veldig, veldig praktisk bil egentlig. Den kan du se på bagasjerommet for eksempel. Det er jo ikke et stort bagasjerom, men det er ganske dypt, så du får plass til ganske mye. Her skal det være hattehylle, den har jeg, men den står ikke på. Og så kan man da slå ned seta med et enkelt trykk her. Så man slår ned seta. Og dette kan slås ned. Så det er jo... Da blir det plutselig litt mer plass. Du kan også ta opp det gulvet, sånn at det er flukta med terskelen her. Det kan være litt mer praktisk i hverdagen til handleposer og sånne ting da. Dette her er jo en 4-seter. Så den har ingen belte i midten. Det er faktisk ganske bra plass her nå. Fire voksne kan fint dra på tur med bilen. Men som sagt, det er ikke veldig mye bagasjeplass. Men rekkevidde er bra, og fire voksne kan sitte på en god tur med bilen her. Følger jo også med takbøyler med skistativ. Så ta som tur på fjellet er heller ingen problem med denne bilen her. Bakvinduer, de har bare sånn luftfunksjon, så vi skyver ut sånn som dette. Det er jo også samme på E-Up-en og Citygo. Og så hører jeg, så er jo egentlig bilen utrolig bra. Den er ganske kvikk. Den er rask i første opp til 5-6 km i timen. Og oppleves som en ganske morsom bil å kjøre. Her er jo elektriske vinduer, elektriske justerbare speil. Her er automatiske lys som skrur seg på når det blir kveld og mørkt. Og så er det LED-lys når det er dag. Og så er nå her DAB radio originalt, og Bluetooth, og ja, det du trenger. Så her er jo da knapp for varme i frontruta, helt genialt. Setevarme, varme bakrute, setevarme på andre siden. Ja, veldig fin. Og denne her er veldig kjekk. Denne kan du bruke til å feste telefonen på. Så du kan bruke telefonen som en GPS. Så er det også da ladeport rett bak den. Jeg har jo kjøpt en sånn kortledning som følger med bilen til en iPhone da. Så da bare plugger den i, og så kan du lade telefonen samtidig som du bruker den som både infotainment og som navigasjon eventuelt. Så det er kjekt. Det er jo selvfølgelig automatgir, som det er på alle elbiler. Og her kan du da fjernstyre om du vil ha på Eco og Eco Plus modus for å komme det lengst mulig. Koppholder her. Manuelt håndbrekk. Og så kopper det bak. Så følger det også med midtarmlene her, som er uoriginal midtarmlene, som da er festet i den kopperen. Som kan være litt kjekt å ha. Det er de nesten ingen andre biler som har det. Eller sånne som har den uoriginale. Så det er nå ok. Fint interiør. Jeg synes Seaten sitt interiør er jo den fineste av Up-en og Citygoen og min. Her er svarte set med hvite kontrastsømmer. Ser veldig stilrent og flott ut. Og så er det også en LED-list som lyser opp her under på kveldstid. Den vil jeg ikke vise noe på videoen da, for det er lyst ute. Så det skaper fint føremiljø. Denne bilen har jo vært på service på senhøsten. Det var vel i oktober den var på service. Og har generelt veldig lave driftskostnader. Den har gått 50 000 kilometer nå, omtrent nøyaktig, litt om 100 over. Og kommer til å bli brukt svært lite fremover, for vi har da kjøpt en ny bil, så den blir parkert frem til den blir solgt.
så det. Det är en kanonbra bruksbil med god räckvidde som säljas som Norges rimligaste akkurat nu. Du har, jag har. Så här är det bara att löpa och köp.